Hei og velkommen tilbake igjen til Ragecraft 3! Hallo! Vi prøver å drepe litt ting. Yes, frøken har kommet seg ut av hjørnet sitt. Ja, jeg kom meg opp. Det var veldig skummelt egentlig, det var bare veldig skummelt. Men vi skulle vel egentlig ha sett hva som er på den siden her. Ja, hvis du graver så kan jeg skyte. Ja. Nå prøver jeg liksom å få oversikt. Driv med. Silverfish. Okay. Så lenge bare en av de, så går det greit. Jo, men det var liksom sånn veldig sånn ved kanten. Det var det som var. Det er derfor du har bygd gjerde bak deg. Ja. Riktig. Haha, den datt helt ned. Det var litt mye mer ting enn det jeg trodde. Hvis du graver deg også litt over til venstre, så du kan slippe vann ned på det lavahaugen. Bare så du er klar over det, de kryperne klatrer opp vann. Ok. Jeg ser ingen spawner, da. For det jeg håpte på at jeg kunne gjøre her oppe fra. Riktig. Aui. Au. Han er sint, tror jeg. Nei. Han er sint. Holy crap. Han er crapstick. Det ser liksom ut som at det er mindet av sin egen business nå, da. Det er spawner inne til høyre, ser du til. Ja. Det kan jeg være enig i. Så konsentrert. Hallo. Givende. Ja, det er kjempegivende, tror jeg. Jeg sitter noen sitter og håper på at jeg kjente dekken inn her nå. Ja, det gjør jeg jo da, men. Der inne ser det ut som spawner, ja. Ja, det var dit jeg var på vei. Holy crap, da jeg så oss plutselig der. Ja, kan ha noe til en skøt på dem. Jeg ser spawneren. Ja. Jeg ser creeper. Det er det jeg ser, jeg. Kommer dere bort til spawneren? Jeg held på, men jeg ble litt sånn... Paranoid? Satt ut av deg... Blokke... Nei, de... Ja. Blokkene? Jeg ble litt paranoid. Ja. Du satt ut og blokket ble paranoid. Ja. Det er... Ja. Det var leger du skulle være. Skulle du, var det ikke det du sa? Jo. Yes. Pass på så du ikke møter noen blokker på jobb. Ja. Jeg skal ha tilbake hjernen min, så skal jeg klare å snakke litt mer sammenhengende, tror jeg. Litt redusert om dagen. Så det er derfor leger er så utrolig dystre og ikke har lært å glemme hvordan de skriver på hånd og sånne ting. Så vi er slitne, ja. Ja, altså det er permanent. Nei, det tror jeg, men... en spawner nede. Du har sett legeskrift, ikke sant? Jo, jo. Det er... Et sted bare jo... man har glemt å se hvordan man skriver. Leselig, altså. Ja. Jeg holder på å prøve å jobbe meg frem til en ny spawner. Ja. Men jeg er litt redd av jeg kriper den som er der nede. Så skjult og skjult da. Jeg holder på med det.
creeperspawn her nede. Yay! Holy crap. Da kan vi egentlig bruke det rommet som sånn safe room å gå ut ifra, da. Ja, dekker du inngangshølet, så. Ja, jeg held på å jobbe med det. Inngangshølet. Døra! Døråpningen. Flere enn meg som sliter. Ja, det er god i tale, så. Nå håper jeg på at det gikk bra. Det gjorde det. Det er ikke noe veldig kraftig som de kan komme seg inn gjennom heller, nei. Veldig kraftig. Lage en trapp ned for sake. Stolt av meg. Jeg hoppet ned. Åh, det var ikke få mennesker her, nei. Det er mennesker. Nei, og så er det litt leggy. Nei. Det kan se. Det er liksom sånn, der står stille en stund og bare, oi. Vi skulle bevege oss igjen. Det er en ting. Jeg har jo sånn morsomhet at pilene mine går rett. Lenge etter jeg har slept musbekeren min, eller musknappen. Ja. Ja. Hvor resten av sporene er den? Du vet hvor en er. En er rett frem, ja. Ja. Nei, kom han da. Basically, er du snart rett under meg? Jeg tror saken helt på skal prøve å ta sporen. Nei, jeg tenkte vi grøver den borti som du kunne ta. Fett. Det er så mye en essens. Jeg synes det gir meget mening, ja. Og meg også. Mæ. Skyt litt endemenn imellom de her, da. Nei, det er ikke det de heter. Endemenn er de svarte. Ja, jeg mente de er gule, jeg. De som skyter flamma. Ja, de er. Hva pakker de igjen, da? Blaze, var det. Ja, det stod helt stille hos meg. Haha, det er ikke bare meg. Dette er bra, det er redusert og redusert, dere. Oi, det var ord. Det var på norsk heter det dum og dummere. Ja, jeg prøver ikke å si det. Kom igjen. Jeg stoppet liksom opp av og til og bare sånn ser på meg og bare... Holy! Der er en creeperspawner til en plass. Ja, det hadde jeg nesten redd med. Ja. Jeg håpet liksom på at dere var ferdige da. Så hører jeg helt insane med spiders. Oh, jeg fant et rom, jeg. Gjorde du det? Ja. Jeg reagerte plutselig på at det var masse spiders bak meg. Og så bare, hei, kanskje sjekke hva det er for noe. Oh, der fant jeg creepers. Da begynner jeg å finne spawneren nå, da. Ja, det var det jeg tenkte. Det var veldig mange spiders, for å si det sånn. Tok du den? Ja. Så slink du, jeg. Den pysa ikke ville. Pysa. Gir jeg pysa. Aui! Au. Glitchy spiders. Au! Du, det er dårlig gjort med usynlige spiders, altså. Det
Det er litt mer positiv enn usynlige creepers. Jo, jo. Det er greit nok, men... Dang it! Jeg fant spårene da. Så bra. Men det var jo en som... skubba meg ned før jeg rakk å gjøre noe mer. Men jeg tok han nå. Åh, oh, jeg blir sprø. Jeg blir sprø. Det er ting som slår meg som jeg ikke ser! Jeg ser han nå. Åh. Oh. Lov. Aha, så det går rundt der og inn der, ja. Nettopp. Åh, oh, nå er det en spider til som jeg ikke ser. Såg deg, haha. Du var ikke så usynlig. Men der har vi tydeligvis vør, for der var det... fakla. Litt flere der oppe, ja. Takke. Ja. Klarer du deg? Ja, jeg har vært... Vi hadde hørt det egentlig før, så... Ja, men så bra. Og der var en spider som så meg midt i øynene. Med de usynlige øynene sine. Var de vakre? Nei. De var stygge. Så hisser de her da. Ja, jeg vet. Liker ikke spiders. Kanskje det er Australien med det første? Ikke? Nei. Skal til Norge! Skal til Norge! Skal til Norge! Hvorfor det, da? Jeg flyttet hjemme. Hvorfor det? Fordi jeg er lei av å bo i utlandet. Er det litt den tingen at jeg faktisk er ferdig nå og kan begynne å jobbe? Jeg kan jobbe i andre land nå, da. Ja, men jeg har ikke lyst til å jobbe her, da. Det kan jeg nok forstå. Det er litt... mindre fornuftig. Jeg ser den spånen. Gjer du? Ja, nå er det utrolig mørkt her. Jeg driver å gå på utsiden av veien, nei. Begge, nei. Ja. Jeg vet ikke hvor lurt det er da, fordi at det kan jo være at det kommer en creeper-spawner, nei, creeper etter hvert. Creeper-spawner, faktisk. Ja, det kan hende det kommer det også. Hvilken spawner fant du, vet du det? Nei. Jeg er for langt unna til at jeg så det. Jeg bare så en lys opp. Kan jo være fakler da, for alt jeg vet. Er du rett over meg? Ja, det tror jeg. Jeg har en plattform her oppe. En spawner. Det er en spawner. Har du tatt den? Nei, for jeg får ikke tak i den. For den er liksom på helt andre siden av rommet. Ja, men den hadde ikke noen plattform. Jo, men... Det er ikke sånn plattform. Du kan lage brev. Åh. Ja, jeg kan det. Det kom plutselig spiders. De er liksom ikke så koselig å drive og hoppe her oppe med. Jeg hører en endemann som har det vondt. Musikk i mine ører.
Holy crap. Oh no. Oh no. Oh, fant spawneren. Ja. Jeg er på vei til å ta den. Det er bra. Det var liksom bare en del små creeper. Nei, ikke creeper. De med masse bein. Venner dine. Å, det var litt dumt. Jeg begynte å lage bru sånn at jeg kunne egentlig spåne på. Jeg har tatt deg nå. Nå er vi en spåne mindre. Jeg er så glad dette her ikke... Ikke her. Combat staten. Ja, sånn at du kan slå en gang i timen. Ja. Ikke fullt så ille, men jeg er ikke langt unna. Nei, det var det som var. Åh, lykker det. Det var så masse ting! Og så kjenner du sånne spiders som ekle og crawly og æsj. Hvor er spider-spawnet? Nærheten av deg, tror jeg. Ja, men det er ikke sånn. Jeg hører Blaze. Ja, der er Blaze inntil høyre bak oss. Ololo. Du liker å lage trapp foran deg, så å si. Der, fikk det. Det kan til. Ja, ok. Craft, da. Det er jo så mye. Hvordan vet vi hvor vi skal den her? Der inne fra kommer spiderne. Der du er på vei nå. Ja, jeg hørte deg. Jeg så deg. Jeg så deg. Kan du slutte? Can you not? Can you please don't do that? Oh. Nå er det ting som skyter. Ja, de der, ja. Oh, fuck. Sake. Oh, hvordan kom du deg opp her, da? Oi, hvor har du kommet deg opp? Det er det jeg lurer på. De står jo plutselig her, alle mann. Pass deg. Jeg er straks kommet opp. Oh, bak oss. Jeg tror jeg er tom for helse. Jeg er nasja, så jeg ser ikke hvor jeg er igjen. Jeg blokket bak deg. Ja, det er her inne, ja. Det er antallet min feil, da. Ho. Kom da, pysen. Kom da, Erikoppen. Kom da. Da bare slår jeg i ansiktet med en kniv. Kniv faktisk sparker. Ja, tenkte det. Gå vekk. Tok litt tid før den pilen der kommer seg fortsatt opp. Jeg tror ikke det. Opp til oss. Nei, jeg fant ut hvor det kom den. De kom inn i tunnelen min. Ja, ok. Jeg sperret den. Ja, supert. Åh, nei. Nå kom det creeper igjen. Så er ikke det trygt lenger. Vær så god den igjen. Jeg er ikke nervøs i det hele tatt. Shit, så spent. Det er bra at du ikke er nervøs. Det var ironi da, det var... Nei, er det? Hva? Lyver de?
Nei, jeg lyver ikke. Jeg lyver ikke. Åh, herlighetssake. Skal vi se om vi klarer dette her i neste episode? Det klarer vi ikke. Ok. Hei da! Ha det!